Are you coming? Hallo, da bist. Wenn dann zum Schlafsee fährt. Drei Sunger. Tikani, gjør du? Du, har du funnet deg mer pinne? Du litt frekk, synes jeg. Du litt rønne frekk. Soon the grease, yeah. Oh, oh god. Oh my god. Satan, kan du ikke du på meg? Er du på død, eller? Støvsuger opp alt av alle andre lam og spis, eller? Ja, du fikk pinne. Mange pinner. Jeg er ikke synd på deg. Du? Må vel gå og lukke den boksen av, du som forsyner her selv. Tror kaoset ut på tisseferd. Ja, nå smaker dere bra godt, tenker jeg. Oppi med hele saget.